I dag ska vi igång med databaser, och en database är kort sagt en samling relaterade data. Vi ska upprätta en enkel databas med två tabeller, och så ska vi se på import av tabeller från Excel, textfil och från den databasen som heter, tror det var lösningsförslag kapitel 9 och 10 som ligger på Canvas. Jag ska se ifrån för de trängde i filen. Vi öppnar först en tom databas inne på här eller vad söka ett access. Sånn. Det samma på extern skrivbord för de som brukar Mac. Vi trycker på tom databas. Väljer placering. För de på extern skrivbord så blir det då M-disken, alltså M före Martin. Ja. Välja placering. Lägga postnamn och trycka upprätt. Då kommer vi rätt in i en tabell. Eller så uppsätter likt som Excel. Vi har bonner, vi har fanan och vi har statuslinjen. Mellan dem så har vi navigationsruta där och arbetsområdet. Det ligger närmare förklaring på navigationsrutan på kortvideo. Det står också i boka. Vi ska nu laga en databas med en översikt över någon fag på högskolan och tillhörande övningar. Då må vi in i utformningsvisning. Det gör vi enten på där eller nederst till höger på statuslinjen. Det är det symbolet med linjal och blyant på. Då får vi besked om att lagra tabellen. Och då kallar vi den TBL-fag, alltså TBL med små bokstäver och fag med stor F, ingen mellanrum. Så nu ser tabellen lite annorlunda ut. Vi har fått upp en egenskapsside på höger sida. Visst den inte kommer upp så finn den där under utformning. Vi har också fått upp fältegenskaper. Där det nu står ID så är det också en nyckel, och det är den där primärnyckeln som jag snackade lite om på kortvideon. Det är den som identifierar tabellen. Och i vårt tillfälle så ska det vara fagkode. Under datatypen så ska vi välja korttext. Vi ska inte regna med fagkoden, den består av tre bokstäver och tre tal. Fältstörelsen här är 255, det är hur många tegn det är plats att skriva. Hvis vi skal lage en veldig stor database, så kan det lønne seg å gjøre det tallet der så lite som mulig. Hvis ikke, så kan databasen fort ta litt stor plass. Videre så skal vi også ha navn på faget. Det er også korttekst. Vi skal ha studiepoeng. Det ska ha som tall. För det ska vara möjligt att regna med. Alltså eventuellt summera antal studiepoäng. Som man tar för vissa personer tar flera fag och så vidare. Men här må vi också i fältstörelsen välja decimaltal. För stort sett är det ju 7,5 studiepoäng. Precision, det är hur många tal som visas inkluderat tal bakom. Det här skriver vi 3. Skalering, det är antal siffror som ska vara bakom, alltså till höger för komma. Då
Og vi skal ha ett. Decimaltal. Og samme på antall decimaler. Igjen. Hvis vi velger to decimaler og en på skalering, så har jo ikke det noe for seg. Inndatamaske, det kan vi se litt mer på i neste tabell. Det er typ som for eksempel format på telefonnummer, hvis du skal ha 3 pluss 2 pluss 3 siffer, for eksempel. Standardverdi satt vi til 7,5. Og valideringsregel, det er det samme som i Excel, at du skal kun tillate for eksempel heltall over en viss verdi. Så hvis et større eller lik 0. Det kan finnes kurs som er 2,5 studiepoeng, det kan finnes kurs som er 15. Obligatoriske, om feltet skal være obligatorisk å fylle ut. Ja. Sånn. Vi skal også ha antall øvinger. Det er også tall. Her kan vi endre det til byte, som er den minste tallstørrelsen. Det står litt i boka hvor mange tall det er plass til i de forskjellige tallformatene. Og så skal vi ha antall obligatoriske øvinger. Det er også tall og byte. I tillegg så hadde vi kunnet lagt inn en valideringsregel her som sier at antall obligatoriske må være mindre enn like antall øvinger, for vi kan ikke ha flere obligatoriske øvinger enn vi har øvinger. Så lagrer vi den og går over til den andre visningen. Den heter dataarkvisning. Da ser det sånn ut. Vi begynner med å skrive inn en fagkode. Da begynner vi jo med favorittfaget alle sammen, som er IB201. Navnet er informasjonsbehandling. Studiepoeng er 7,5. Antall øvinger er 6, og obligatoriske er 5. Og vi kan også utvide kolonner på samme måte som i Excel ved å dobbeltklikke sånn. Skal vi ha et fag til, for eksempel log 505. Jeg lurer på om det fortsatt heter innkjøpsledelse og forhandling. Jeg vet ikke hvor mange øvinger det er, men vi sier 2 øvinger og 2 obligatoriske. Så kan vi legge inn SM200, lager og produksjonsplanlegging. Der har det også brukt å vært 6 øvinger, 6 obligatorisk. Den har ADD201 som er prøvende innføring i samfunnsvitenskapelig metode. La oss si at det er 2 øvinger og 1 obligatorisk. Så lagrer vi den. Da kan jeg enten høyreklikke der og trykke lagre. Så lukker vi den. Da skal vi ha en ny tabell. Og vi gir den navnet tabelløving. Jeg skriver øving med O, for jeg er ikke helt sikker på om aksess til at det er norske tegn, men prøv det gjerne. Ja, nå får vi ikke lagre den før vi har laget noe felt.
Så vi begynner med å legge inn fagkoden. Og datatypen på IBE, det var kort tekst. Feltstørrelse 255. Det ble jo selvfølgelig feil. Der skal det stå fagkode. Prøver å redigere bort den feilen. Vi har øving nummer. Der har vi tall og byte, for vi skal jo ikke ha så fryktelig mange øvinger. Vi skal ha tema på øvingen. Det er kort tekst. Vi bryr oss ikke om å endre feltstørrelsen i tekstfeltene her nå. Så skal vi ha dato ut, altså datoinnleveringen ble lagd. Det skal være datoklokkeslett. Da skal vi se litt på den inndata-maska. Da må vi lagre tabellen først. Så har jeg ikke laget primærnøkkelen. Da kom det opp automatisk et felt som heter ID. Så vi fjerner primærnøkkelen fra den. Sånn. Og så skal vi se hva som skal være primærnøkkelen. For fagkode kan ikke være primærnøkkel alene. For den definerer jo ikke alene. Eller identifiserer ikke alene hvordan øving det er. Men hvis vi tar fagkode og øvingnummer sammen som primærnøkkel, så vil det kunne hente ut temaet og utdato, eventuelt etter hvert inndato om det er obligatorisk. Men da ser vi igjen på inndata-maske. Lagre, ja. Da får vi opp den her. Så ser vi at vi har kort dato. Vi har middels dato. Ja. Vi velger den her. Da blir inndata-maske sånn. Så skal vi sånn ta dato inn, altså det blir jo da innleveringsfristen. Velger inn datamaske der også. Og så har vi obligatorisk. Og da har vi et valg som heter ja, nei. Du kan også velge å ha standardverdi ja, for de fleste parten hadde jo, altså det var flest obligatoriske øvinger. Så lagrer vi den og går over i den andre visningen. Da kan vi begynne å skrive inn fagkode, for eksempel IB201, øving 2, tema Excel, dato ut, 24. januar 2021. Og den skal leveres nå på søndag, 7. februar. Så ser vi det haka for obligatorisk. Den kan fjernes. Sånn. Men i og med at standardverdien var ja, så vil den der automatisk være bruket av. Problemet nå er at jeg kan jo egentlig skrive inn hvilken som helst fagkode. Og log 500 er jo ikke
med i fagtabellen. Så det vi kan gjøre, vi skal tilbake i utforming. Vi klikker på den i så kort tekst, så går vi på oppslagsvei viser. Og ta likt, så det er listene de lager i Excel, og så er det rullegardinen din. Om vi vil hente data fra et sted, eller om vi vil skrive min manuelt. Vi skal hente fra en annen tabell. Og vi skal hente det fra tabellfag og fagkode. Sånn. Så skal vi se om det fungerer. Da får vi opp en meny her med de fagkodene vi har lagt inn i den tabellen. Da kan vi legge inn flere øvinger. Vi kan legge inn øving 3 i B. Tema er Access. Den ble postet i går, men i utgangspunktet skulle den ikke ut før 7. februar. Og den skal inn 21. februar. Og den er også obligatorisk. Så kan vi legge inn Odden 201. Høving 1. Jeg lurer på om temaen her er kvantitativ intervju. Når den kom ut, vet jeg ikke, men vi skriver 30. januar. Så sier vi at den skal inn 1. mars. Den er også obligatorisk. Så kan vi legge inn den skulle ha 2. Det kan vi dobbeltsjekke igjen ved å åpne fagtabellen. De skal ha 2 øvinger og 1 obligatorisk. Øving 2, kvalitativ. Si at den kommer ut 15. mars da. Og skal inn 15. april. Så hukker vi av for obligatorisk, for de hadde 2 øvinger og 1 obligatorisk. Så kan vi legge inn 2 øvinger på SM200. Øving nummer 3. Ikke helt sikker på hva, men vi sier prognoser. Kan si vi at de følger cirka samme plan som IP201, bare dagen etterpå. Og den er obligatorisk. Det vi gjør når vi legger inn 2 øvinger i hvert fag. 5. øving, MRP kanskje. Eller favoritten min, Wagner Vidin. Jeg beklager hvis jeg skrev det feil. For eksempel 8. mars og mars. Og så har vi siste faget, som var innkjøpsrunds og forhandling. Der var det 2 øvinger og 2 obligatorisk. Vi tar og legger inn 1 av dem da. Da kaller jeg forhandlinger. 4. mars. Og inn 15. april. Dobbelsjekk igjen, for det er kort tidshukommelse.
det er dårlig korttidshukommelse. Det er begge obligatorisk. Så. Da har vi to tabeller. Da lager vi og lukker begge to. Så går vi på databaseverktøy og relasjoner. Da ser vi at det kommer en fra fagkoden der til den andre. Den går fra fagkode i tabellfag til fagkode i tabelløving. Vi gjennomfører referanseintegritet og oppdaterer relaterte felt gjennomgripende. Så at hvis vi skriver et nytt fag i fagtabellen, så vil det komme opp som valg i øvingstabellen. OK. Da er den databasen her i utgangspunktet ferdig. Vi kunne ha lagt en ny tabell som heter student. Og så lagt inn et ekstra felt som heter studentnummer her, så også oversikt over hvilke studenter som tar hvilke øvinger. Men vi stopper her nå. Og så skal vi se på import av tabeller i neste video.